السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومقعي وفوزي ورسمة محل دهامات ودورشو مهم وايا وباهنا هي وضن كان وح نيو باهني هذا حوجة صار نوايا إيوها محل برلمان كليستا كوجيراسو إي عدي. Assalamu alaikum. Jeg heter Espen Barth Eide. Jeg har vært utenriksminister og forsvarsminister i Norge under tidligere Arbeiderparti-regjeringer. Jeg er veldig opptatt av at du skal være med og velge hvilken kurs Norge skal ha de neste årene. Arbeiderpartiet ønsker et samfunn med små forskjeller, der alle skal med. En god skole som vi tar godt vare på ungene våre og gjør dem klare for fremtiden. Et helsevesen som behandler deg uavhengig av lommeboken din, og et samfunn som legger til rette for at alle kan jobbe, og at alle kan være med og bygge og trygge velferdsstaten. Derfor synes jeg du skal stemme Arbeiderpartiet. Bruk stemmeretten. Godt valg.